Takk, president. Oppfølgingen er fortsatt til statsråd Tvinnereim. Og det er mulig statsråden tror på regnestykkene selv, president, men det henger ikke på greip. Beregningene som er gjennomført av det globale partnerskap for utdanning selv tilsier at regjeringens kutt vil innebære 94.655 færre lærere som vil bli utdannet, 3.407 færre klasserom vil bli bygget, og 22 millioner færre lærebøker vil bli trykket i utviklingsland som følge av dette kuttet. Og president, når man har borti 3,4 milliarder i utgangspunktet, kutter for neste år 662 millioner, og for hele den perioden vi her snakker om, nær innpå 2 milliarder, så betyr det noen ting. Og mitt spørsmål, president, er hvordan forsvarer statsråden regjeringens dramatiske omprioritering hvor utdanning ikke nevnes? Statsråd Kristiansen Tvinnereim. President, jeg synes det er synd at vi i utviklingspolitikken skal sette ulike sårbare og dramatiske behov opp mot hverandre. Jeg er sikker på at vi deler en sterk ambisjon om å drive fattigdomsbekjempelse der det monner mest. Og da må en ny regjering forbeholde seg retten til å vri innsatsen der vi mener at man får størst effekt. Når det er sagt, så opprettholder vi støtten til utdanning på et meget høyt nivå, nemlig 3,4 milliarder kroner. Jeg vil også understreke at vi har beholdt, eller vi har sørget for å skjerme bistanden til Education Cannot Wait, som er et veldig viktig utdanningsinitiativ for sårbare barn og unge i særlig flyktningesituasjoner og som er rammet av kriser og blant annet pandemi. Og så vil jeg understreke at det er meget viktig å sørge for at også andre givere kommer på banen, og at ikke Norge bærer dette løftet nærmest alene. Vi har vært en meget, meget stor giver, og ikke minst å bidra til at utviklingslandene selv finansierer egne utdanningsbudsjetter. Skal. Ja, takk, president. Det er ikke denne representanten som setter dette opp mot hverandre, det er regjeringen som nuller ut. Og utdanning er altså nøkkelen til varig utviklingshjelp, til også økonomisk vekst, til selvberging, til likestilling. Det er det grunnleggende tiltaket for å hjelpe barn og unge frem. Og gjennom utdanning så får altså unge jenter en fremtid, og de unnslipper tvangsekteskap og undertrykkelse. Og som tidligere nevnt i spørrerunden, så har altså dette vært behandlet i Stortinget enstemmig, også med støtte fra Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Og utdanning er altså ikke nevnt, president, som satsningsområde fra regjeringens side. Og verken i Hurdalsplattformen eller i tilleggsproposisjonen til statsbudsjettet. Og det forklarer også trolig hvorfor regjeringen foreslår det dramatiske kuttet i støtte til nettopp partnerskap for utdanning. Hvilken vurdering er det som regjeringen har gjort seg som gjør at det nå ikke lenger er aktuelt å ha dette som prioritert målsetting i utviklingspolitikken? Kristiansen Tvinnereim. President, regjeringen viderefører våre høye ambisjoner på utdanningsområdet, og det er overhovedet ikke snakk om å nulle ut noen bistand når vi viderefører et nivå på 3,4 milliarder kroner. Utdanning er en viktig nøkkel, det er jeg enig med representanten i. Men det er ikke den eneste nøkkelen til utvikling. Det er også viktig at barna har mat i magen når de skal lære. Det er viktig at de har tilgang til elektrisitet, som 1 milliard mennesker i verden i dag ikke har. Og derfor må utviklingspolitikken stå på flere bein. Utdanning er viktig, men det er ikke den eneste nøkkelen. Derfor har regjeringen sagt at vi ønsker å rette inn innsatsen også mot andre områder som har vært forsømt de siste 8 årene.